med burugle. Vi har bestandig hørt snakk om burugle, og vi litt interessert I å finne ut av hvordan varianter som finnes av det. Frivillige burugle, de av den blide typen. Sjelden og mytte, grå, trasige mennesker som melder seg frivillig som burugle. Derimot så finnes det en hel del utnemte eller stemplet som burugle. De sjelden villige til å sette seg inn I bur. Kjem nok en forskningsrapport etter hvert. Det mye rart en kan vente på her I verden. På Hasvika dag var det venting på idealtid. Det mange som ivrig på å vente. Magnar Sivertsvik som selv erklært seg som en med meget lang og bred erfaring med venting her på Hysnestad. Målet på det mest humøret og avslappenheten og at de har tatt seg tid til å vente litt.